Kan du fortelle oss hva som skilte EU ut fra de andre nominerte? Det det store historiske perspektivet som EU representerer når det gjelder fred. Som har skapt fred, bidratt til å skape fred mellom land, som historisk sett har deltatt i de verste kriger Europa har sett. Hvem vil du personlig selv valgt som vinner? Jeg sitter i en kommitté hvor vi enstemmig har kommet til at dette den verdigste vinner i år. Så det også mitt personlige valg og mitt personlige ansvar. Hva tror du EU kan gjøre for å hjelpe ungdom rundt om i Europa som sliter økonomisk og ikke har arbeid? EU har helt klart et ansvar der, og det en stor utfordring for EU nå å dempe den sosiale uro som i Europa, og som rammer ungdom spesielt hardt. Det det ingen tvil om. Det EU arbeider med når det gjelder økonomiske programmer, når det gjelder utdanning, viktige elementer i denne forbindelse. Men det et komplekst spørsmål hvor EU og de enkelte statene må ta et ansvar og samarbeide. Tror du at denne fredsprisen vil ha noe innvirkning på de programmene du nevnte? Kanskje ikke direkte, men jeg håper fredsprisen indirekte vil ha den virkning at den minner alle folk i Europa, både de unge og de eldre, på at fred på vårt kontinent ingen selvfølge. Og det ikke lenge siden vi hadde krig i Europa, og hvor det nå stater som tidligere kriget mot hverandre, Kroatia, Serbia for eksempel, som nå i ferd med å bli medlemmer av EU, og for å bli medlemmer må styrke sine demokratiske strukturer. Din personlige mening, hva tror du den største trusselen mot fred i dag? Mot fred i Europa? Ja, den største trusselen mot fred i Europa selvfølgelig ekstreme holdninger, og de som visste hvor ekstreme holdninger egentlig kommer fra, hakket klokere enn meg. Men dette med sosial stabilitet jo også en veldig viktig utfordring for fred. Nedrustning en viktig utfordring for fred, og institusjoner, enten de politiske eller rettslige, som gir alternative måter å løse konflikter på, også av betydning. Svaret på ditt spørsmål selvfølgelig ganske mangfoldig, for det ikke ett enkelt svar. Siste spørsmål. Hva ser du mest frem til i dag og i morgen? Ja, jeg ser jo veldig frem til seremonien og høre talene som vi skal høre under seremonien i rådhuset. Det også et sånn veldig fint, stille øyeblikk under seremonien når man hører på musikk. For det jo selvfølgelig et press på oss som deltar, og det høytidlig. Og den stille stunden med musikk veldig flott. Og så gleder jeg meg til banketten i kveld. Tusen takk. Det var kjempehyggelig å få prate med deg.